Velkommen hit til Bukkøya på Avaldsnes, rett utenfor Haugesund. Jeg har tatt dere med hit for å fortelle dere litt om hva jeg tenker rundt de 250 årene, sånn pluss minus, som vi kaller vikingtiden. Etter min mening var vikingtiden en opplysningstid, en periode hvor Norge ble modernisert både økonomisk og kulturelt. Og kimen til nasjonen Norge ble faktisk lagt i denne tiden. Ja, det er riktig at vikingen også var brutale. I begynnelsen av vikingtiden lå mange døde og lemlestet igjen etter deres herjinger. De tilhørte en krigerkultur hvor det å dø i kamp sikret evig etterliv i Valhall. Og i Norge var det også harde tider. Om sommeren var kald og avlingene magre, døde folk av sult. Alt dette endrer seg som følge av vikingenes egne reiser og oppdagelser. Så la oss løfte blikket litt fra den skremmende vikingen med den blodige øksa og se litt på hva som egentlig skjedde i tidsperioden fra det første dokumenterte vikingoverfallet mot øya Lindisfarne i dagens Nord-England til Harald Hardråde, som jeg skriver om i min serie, faller på Stamford Bridge i et siste dristig vikingtokt for å erobre England. Nasjonsbygging er viktig for å forstå vikingtiden, og den starter her på Avaldsnes, som var Harald Hårfagres hovedgård på Vestlandet. Med Hårfagre får vi et rikskongedømme, og det er arvelig og går altså i arv fra far til sønn. Kongedømmet er en av de lange linjene i vår historie. Vi er som kjent fortsatt et monarki. Og Haralds yngste sønn, Håkon den gode, blir landets første kristne konge. Etter ham så vinner kristendommen stadig sterkere fotfeste i Norge. Og spørsmålet er om ikke det er det viktigste som skjer i vikingtiden, at kristendommen kommer. For med den så får vi et moderne skriftspråk. Det norrøne språket vårt blir nå skrevet med latinske bokstaver, og som vi vet, et skriftspråk er bunnplanken i enhver sivilisasjon. Og vi får også et alternativt livssyn, humanismen, som gjør seg gjeldende umiddelbart. Da Olav den Hellige skriver Mostertingsloven i 1024, blir det forbudt å sette ut barn i skogen, og blodhevn blir også forbudt. Kristendommen, som vi vet, tar litt lengre tid før den slår helt igjennom, men det starter altså ganske tidlig i vikingtiden. I tillegg kommer noe som etter min mening er litt underkjent, nemlig det faktum at Norge mot slutten av vikingtiden får et eget nasjonalt myntsystem. Det er den siste vikingkongen, Harald, som grunnlegger dette, og dette har han naturligvis lært i keiserens tjeneste i Bysants. I bunnen av enhver velfungerende økonomi ligger et pengesystem som har allmenn tilslutning. Den økonomiske fremgangen dette gir også grunnlag for en sterkere arbeidsdeling, og vi får de første byene. Harald selv grunnlegger Oslo, og sønnen Olav Kyrre grunnlegger Bergen, som blir den viktigste handelsplassen i Norge de neste 300 årene. Mange spør hva som forårsaker vikingtiden. Matmangel, maktkamp og kriger, skattlegging fra kongene. Det er til og med blitt nevnt utenlandske invasjoner til Norge, at vikingtiden var en slags forsvarskrig. Det er langt lettere å svare på hva som gjorde vikingtiden mulig. Det klinkerbygde skipet, med bordganger altså, og stiftet med jernspiker, det kom antageligvis rundt 500, altså ca. 200-300 år før vikingtiden. Men det er først i denne perioden at det settes seil på denne robåten. Og med det klinkerbygde seilskipet så kan nordmenn krysse verdenshavene. Og det gjør vikingene til gangs. Vi bosetter jo Island, vi reiser til Grønland, hvor nordmenn oppholder seg 400 år, og til og med til Labradorkysten på Nord-Amerika. Vi reiser til alle land rundt Middelhavet, og også ned elvene i Russland, krysser Svartehavet, det Kaspiske hav trolig også. Så forandrer jo denne oppdagelsene vikingtiden i seg selv også, for vikingen blir nå handelsmann og bosetter seg fast i for eksempel Nord-England, hvor det er et norsk vikingrike med hovedsete i York, og i Irland. Det er kun en mild overdrivelse å si at dagens Dublin er grunnlagt av norske vikinger.
Etter vikingetiden er ikke Norge lenger det forblåste landet lengst mot nord, tett oppunder den evige isen. Vi har oppdaget verden, og verden har oppdaget oss, og det forandrer Norge for all ettertid. Og havet var veien, som det siden har vært for oss som lever i sjølandet Norge.